Ja. Verre er det ikke. Jeg må si fra når du klar, du. Ruller vi som bare det? 3, 2, 1. Erik Dahlén, boksetrener, entusiast innen boksing, det kan vi trygt si. Det stemmer nok ganske godt. Og så forhold til meg, så bor du på gærne siden. Ja, de har fin utsikt. Vi har fin utsikt. Boksing. Ja. Der har du noe, både kunnskap og meninger. Ja, jeg har nok, ja, jeg har i hvert fall vært med lenge. Jeg begynte jo med boksesporten i, jeg var 11 år gammel faktisk, i 1972. Ok, hvilken klubb da? Det er Rødfoss bokseklubb. Rødfoss bokseklubb, ja. De har hatt mye bra boksestøtt, om har de ikke? Ja, det er en tradisjonsrik klubb, en gammel klubb. Den ble startet i 1931. Ja. Og den har jo vært aktiv i alle de årene, det var vel noe avbrudd i krigsårene. Mm. Men ellers så har det vært en aktiv klubb i alle alle år. Ja, da begynte du å bokse selv. Ja. Og hvordan så, hvis du tar meg litt gjennom den reisen, du 11 år begynner å bokse, hvordan så du til å komme på gym da? Da var det en gammel, da var det en kamerator som fikk med meg, selvfølgelig. Mm. Og da var det jo en gammel gymnastikksal midt i Rødfoss, som heter Brubakken skole, og det var der det hele begynte, og der var vi jo i mange år. Mm. Så det var starten på det. Mm. Da var liksom Rødfoss bokseklubb på en måte sine lokaler, da har jeg mange som tror faktisk de der andre, og det er mange år siden vi sluttet der. Hvordan så treningen ut da? Nei, det er jo noe likt fra hva selvfølgelig vi gjør i dag, ja. Men det er også store forskjeller. Vi er nok litt mer bevisste på hva vi driver med sånn i forhold til belastning og kan si, pulsering på treningen og slikt. Da var det mye mer sånn, gi hjerne på hver eneste trening. Vi er ikke der i dag. Nå er det mye større variasjoner på det. Ok, ja. Bare for å unngå senskader eller slittskader? Ja, eller er det? Både skader, ikke sant? Og så har dette med å finne formtopper, velge ut noen punkter på sesongen, noen turneringer i mesterskap som er viktig å finne formtopper på, som vi da legger treninga opp til. Ja. Deg. Ja. Du begynte å bokse en 11-åring. Hvordan så boksekarrieren din ut? Nei, det ble jo faktisk 130 boksekampertallet. Au! Ja, det ble det. Så, og fire norske mesterskap ble det, og så fikk jeg 16 landskamper. Det er såpass? Ja, da, så det var... Så etter den datidens målestokk, så var det jo bra, men det er klart, i dag så er jo dette, det er jo skjedd mye med boksingen, så jeg drev på fremtiden i dag. Det går jo fortere i dag, det er mer kraft, folk er bedre, enda bedre trent enn vi var den gangen nå. Vi var jo godt trent da, men nå er det jo mye mer. Enda mer finspisse? Enda mer finspisse, ja. Ja. Det jeg tror mange ikke er klar over, er liksom hvor komplisert sporten, idretten, boksing egentlig er. For det er jo ikke bare å stå og banke og slå i huet på den. Altså den der mengden forskjellig type trening, mentaltrening, teknikker, hvor mange tusenvis av ganger skal du trene på teknikk før den sitter helt perfekt. Det å stå liksom akkurat riktig avstand, den tror jeg ikke folk er klar over. Nei, og dette er jo... Hvis jeg tar utgangspunkt i seniorboksing, så er det 3x3 minutter, altså 3 runder av 3 minutter med 1 minutter pause mellom hver. Og det er et ganske kort tidsperspektiv som du konkurrerer på, men du skal jo ta en vanvittig mye trening for å orke å klare de 9 effektive minutter som det er. Da. Ja, for det er beintøft. Ja, det er det. Og det er jo, du skal ha styrke, du skal ha kondisjon, du skal ha eksplosivitet, du skal ha god teknikk, og ikke minst du skal være mentalt sterk. Helt enormt. Og den er jo kanskje den største begen. Ja, for en ting er jo kondisjonell og teknikk og alt dette der, men altså klart går det inn i kamp, du har en tanke, du har en plan, og så får du deg en god gamle smell, ja. Og kanskje flertall dem også, og du mister rytmen, du får ikke inn de kombinasjoner du tenker på inn. Da begynner vi å snakke mentalitet for å klare å snu om det. Ja, for at dette gjør jo vondt, ikke sant? Altså, det er både kropp og sjel. Kropp og sjel, og, ja. Og det er jo mye smerte forbundet med boksesporten. Ja. Og kanskje den største smerten, det er jo den mentale smerten. For det første, da, kampen før det begynner, så står det en på andre siden der som kommer for å ta deg. Ja.
og du har godt vært det for å unngå å bli tatt. Ja. og hvis det skjer, så er det klart litt sånn såre stolthet. Det er naturlig at det blir. Mm. Og det gjelder både gutta og jentene, faktisk. Mm. Men i dag så er nok dette på mange måter litt, litt utvattnet. Det er mer sånn legalt å ta på boksekamper i dag enn det kanskje var for 30-40 år siden. Går de oftere kamper, så har ikke så mye å si hver enkelt? Eller? Ja, det gjør de, men det har vært... Jeg klarer ikke å forklare det på noen god måte, men det har liksom vært i... Det har vært litt ernstløst, den innstillingen der. Altså, å ta på en boksekamp i dag, det er på en måte mye greiere enn det var for 30-40, kanskje 50 år siden. Ja. Ja, for det er jo litt sånn at så å si, du har både smerte mentalt og alt, og du har på en måte syke der. Og hvis ikke syken er på plass, så la oss si hvis vi går og bokser, da, så har jeg på en måte en eller annen tanke på en taktikk hvordan skal jeg, og så stopper du meg i taktikken min. Så er det ikke noe med at jeg stopper der, men da mentalt så er det veldig fort gjort å dette fra den, at den da begynner å spenne skuldra, begynner ikke å være så lett i bena igjen, og så begynner liksom hele korthuset å klappe. Ja. Så det er ikke bare at du tok meg på det ene punktet, men du får en mental, du starter et mentalt takras da, på motstanderen. Ja, for det er mange som lærer seg påvirker veldig til dette, og da snikker seg inn i negativitet inn i hugget ditt, og så bygger det på seg negativitet på dette, mens noen er, som gjør at du da antageligvis taper kampen. Mm. Mens enkelte er flinke til å tåle den negativiteten som da dukker opp, og så snu dette til sin fordel, og så omjustere og ommøblere, enten at den gjør det selv, eller at den gjør det i samråd med hjørnet i pausa. Mm. Det er det noen som er fryktelig dyktig på. Vi har jo en på Elverum, for eksempel, Robert Pausby, kjenner du det godt. Ja, og han er jo en mester i sånne situasjoner. Ta snu om, ja. Ta snu om. Men han virker jo utgangspunktet sånn... altså, nummer en, da, så har han jo hatt en fysikk, og en kondisjon som er grusomt, og en evne til å time slagene sine, så han treffer liksom akkurat der det er på høydepunktet, der det smeller og gjør mest mulig vondt. Men han virker som mentalt, så virker han som mentalt sterk, så det skal veldig mye til å skakke mentalt, virker det som? Ja, han er jo nesten eneste jeg kjenner å få ha meg unnskyld, Robert, hvis jeg sier noe ikke som ikke er riktig. Men han er jo den eneste kamp, utøveren, jeg vet om som så åpent og ærlig sier at den er fryktelig nervøs før den skal utøve kamper, enten det er kickboxing eller boxing. Mm. Og ved at den har gjort altså grepet, tatt altså grepet, det med altså innrømmelser, og tør å si det høyt, og at det er kjent i for eksempel i kickboxing-miljø, så er det en kjent sak at Robert er jo ærlig. Mm. Men han har på en måte flådd katta litt med å tørre, altså si dette høyt, tørre å være ærlig på dette. Mm. Og så klarer han da på mestelig vis å snu dette om i en voldsom positiv energi, som gjør at han vinner jo det han stiller opp i. Ja, for når du ser, hvis du ser han går, så han har liksom, han har en sak han skal gjøre, altså han er på arbeid. Ja. Det blir liksom som en maskin, ja, som bare gnag på, han bare... Jeg jobber til deg, gardenkammerat, du ligger liksom. Det er jo, han er jo veldig spesiell og med positivt fortegn, og det er jo morsomt å se når du, han skal utøve, ja, han representerte jo klubben vår på Røyfoss i NM i fjor, og vant jo tre kamper der, og gnisten av boksen, han stilte opp i et senere NM etter 17 års fravær på bokseringen, og han imponerte jo alle i det mesterskapet. Og han ble jo verdensmester med foran nesten 3000 stykker i terningen samme senere på året. Hva var det? Det var senere på året. Jeg har ikke bokset så mye som deg, men jeg har litt dårlig hukommelse der. Ja, det var det rett over i huset ditt, men det var i hvert fall ikke så veldig lenge etterpå. Ja. Og det er altså, du ser en fredelig, snill, sympatisk kar. Ja, for det er en kjekk kar. Han ser ikke ut som en bølle. Nei, det er ikke noe problem å ta med hånden hjemme til mor. Fantastisk fin fyr. Og så ser du, hvis du klarer å følge meg litt på, så ser akkurat når det begynner å nærme seg, det blir at noen minutter før kampen begynner, så er det akkurat som hele mennesket forandrer seg. Er det fokus? Da er det helt, for et helt annet drag i ansiktet. Og da er det som gjelder.
Og han også tror jeg har litt som vi pratet på i sted før vi begynte å podde her, litt som vi var inne på Tyson. Robert har jo også en sånn kraft i slaget, om det er venstre øl, om det er rett eller om det er, altså, uansett så blir det straffe hvis den er bort på deg. Og det knekker jo syken på motstanderen, for du føler at du har ikke noe free pass, altså om den er langt unna eller nære. Og så er det uppercutta, så de står den på andre siden av rommet og dreg til i kroppen av folk, så det er jo, altså han har jo, det er mesterlig å se på da. Ja, det er det. Han er fokusert og har egentlig litt sin egen teknikk også, for noen av seg lange uppercutter, det husker jeg i hvert fall før, de har ikke sett så mange andre stand. Nei. Du skulle ikke tro at de skulle gjøre så vondt, men du kan prøve å ta imot dem, skal du se. Og han Robert, vi kan gjerne prate om han, for det er, han er jo på mange, altså den første trenernes, boksetrenernes, det var jo den Bill Jones på Elverum. Mm-hmm. Og han gjorde en god jobb med han, men Robert, han er jo på mange måter veldig self-made, han, han har drivet mye på egen hånd. Mm-hmm. Og så har han reist litt inn at han vært at en daimi i Oslo, og så har han vært litt i Rødfoldt bokseklubb, og så har han vært litt... Så, men det aller meste av det som har med Robert Pødespillen å gjøre, det har han jo faktisk gjort selv, og det er jo en helt utrolig prestasjon. Faen, er det ikke synd at ikke den sporten du driver med er større når du tenker sånn type sponsor og økonomi? Ja. Altså, jeg tror jeg sa for Matt i år, altså, hadde Pødespillen fått det riktige systemet rundt seg, med penger, der han kunne fokusere på det der, og så hadde vi sett han oppe i verdenseliten. Det er jeg helt sikker på, med den arbeidsetikken og moralen han hadde, og ikke minst det talentet, så på en måte hadde han fått pakket rundt seg et team rundt, og bare et og tre en kamerat, så søv du, så har du fokus på dette her, så tror jeg ikke det hadde stoppet med det første, altså. I kickboxing er han jo i verdenseliten, men i boksesporten så har han nok vært i verdenseliten både på amatør og på proffsida. Ja, jeg tror det er jeg helt sikker på. Det er en proffbokser. Ja. Utgangspunktet så er det det. Og det morsomme, litt morsomme med han er jo at han på trening så er han ikke spesielt god. Nei. Han er helt greit. Ja. Men der han bruker treninga til å øve, finne ting, trene på ting, sånne ting. Han driver ikke og... Har ikke behov å bevise seg på treninga? Nei, han har tenkt å vinne på trening. Det er ikke så farlig for han. Nei. Men når det er kamp, da... Hva skjer det? Da skjer det noe. Og det er bra. Men vi må bare sette deg. Du boksa, gikk ned landskamper, ja. 2-3 stykk. Ja. Og lek på en null, så. Men... Når var på en måte din boksekarriere ferdig som utøver selv? På begynnelsen på 80-tallet så var det nok vanskelig å kombinere med jobb og den biten. Ja. Ja, det var det. Det var så mye trening som skulle til, så var jeg var vel litt lei, og jeg hadde bokset mye. Jeg var jo stort sett på reisefot hele ungdomstiden min, men da var jeg på bokseturneringer og boksestemmer. Vi har jo kjørt Europa rundt, du vet, mange ganger, det er mange. Vi hadde jo dyktige ledere på Raufoss, men Brede Johansen, Nils Solbakken, Sten Gravdal, som var dyktige. Og så hadde vi jo mange rundt om i Norge som var dyktige, med Tor Skarnes i Porsgrunn, han er jo dessverre gått bort, Oddvar Nilsen i Moss, som også dessverre er borte, og Ronald Larsen, ikke minst, fra Tønsberg. Han var jo en helt fantastisk både trener og person. Ja. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg søv i hjemme mot han og hun den gangen var gift med, Mia. Ja. Og han hadde, altså der lå det boksere i stua, og det lå boksere på kjøkkenet, det lå boksere på noen sover, det lå boksere overalt. Var det? Ja, ja. Hjemme mot han privat. Ja vel? Ja, ja. Bare kom inn, et. Ja, kom. Det foren det går. Ja, han ringte, da var det kommet han i og trenet, han ringte, de hadde ikke telefonen, men vi hadde ikke telefonen på den tiden. Så han ringte han med Brede Johansen da, som var min trener den gangen, og da var det kommet få, han Erik, da kom han igjennom der og trenet litt, og så fikk jeg fri på skolen, og så var det bare å reise nedover, og da bodde vi rundt om, spesielt hjemme hos han da. Og da gjorde han ut av bare ren glede og hobby? Ja, ja. Han var dønn idealist. Og en fantastisk fyr, og da de dekket jo på bord, og vi så åt, og det var jo så mye folk at det... Full hus med ram? Ja, full hus. Stormen, tenk på det.
Så det var det gode minner å ha med seg. Ja. Du runda på boksinga. Når er det, hva skjedde mellom, og når begynte du på en måte som trener? Jeg begynte nok litt som trener. Jeg var nok litt med som trener, og i hvert fall hjalp deg litt når jeg drev å bokse på slutten selv. Ja? Ja, så ifra sånn rundt 80 så var jeg nok drevet som trener, kanskje litt før også, faktisk. Ja. 8, ja, 8, ja. Men hvis jeg sier 80 da, så er det noe. Er det noe i hvert fall det. Hvordan så ser trenerkarrieren ditt, hvis du bare drar meg igjennom dette der, kapitlet der holdt på seg, hvordan fra det det begynte til, for du har jo trent noen store bokser innimellom, og det har jo vært litt... Ja da, altså, vi har jo, på den, når jeg ga meg, så hadde vi vel, da hadde vi vel åtte norske mesterskap, tror jeg klubben hadde da, når jeg ga meg. Ja. Og i dag så har vi en stand mellom 60 og 70. Oi. Faktisk. Så da har vi ganske... Og jeg har ikke gjort dette alene, altså. Det er fryktelig mange dyktige personer innom i klubben som har hjertet og bidratt på dette opp igjennom året. Ja. Så det er veldig, og det er en klubb på bygda. Ja, det er en bygdeklubb. Ja, det er en bygdeklubb. Ja. Men du trente jo med Hansvold en periode, altså, ja. Du hadde den tiden der. Hvilken årstall har du snakket på da? Han ringte meg, det var vel i 2003, var vel første gangen. Ja. Ja. Mener jeg husker, du får arrestere meg, Thomas, hvis du hører dette, hvis det er feil. Men jeg tror det var 2003, da var det en interkontinental titelkamp på Åland. Ok. Som lurte på om jeg kunne være med og kjøre treninga på. Og det var jo kjempestas for meg å få en sånn forespørsel. Ja, men det er jo helt vilt. Ja, det var helt vilt. Det er proff, ikke sant? Ja, det var proffboksing, og det var en meritert proffbokser vi prater om. Ja. Han hadde jo tross alt lekt katt og mus med Ole Klemmensen med et par anledninger også. Ja, den historien der var, altså, jeg kan ikke noe til den historien, men hvordan har dette, for dette var, de ble litt rivaler på den tiden der, var det det? Det har vært, initiativet kom jo fra Thomas selv. Ok. Ta den kampen, de to kampene. Ok. Og Thomas, han hadde lyst til å møte Ole Klemmensen. Ja. Og han tok da og sendte en mail ned til Mogens Palle i Danmark og sa at jeg vil gjerne møte den. Ja. Og så begynte ballen å rulle. Ja, for Ole, han var jo... kan vi si, outspoken. Altså, ja. Altså, kanskje Ole Klemmensen er noe av det første vi så ta det kommersielle vi ser nå i MMA og sånne ting. Altså, at han var rett og slett forut for sin tid med å skape megablest. Var det? Han, for enten hatet du Klemmensen, eller så elsket du. Det er ikke noe mellomting på Ole Klemmensen. Og det var mange som sa at han hadde sikkert vært enda bedre hvis faren ditt var med, var det mange som sa den gangen. Ja, den har jeg hørt, jeg også. Ja. Men jeg sier det motsatte, han var så god og så renommert, nettopp på grunn av at faren hans var rasende dyktig. Ja. Og sånn var jeg selvfølgelig en Ole veldig dyktig til bokser, ja, ja, ja. For det var han. Ja. Nei, for det igjen, her kan de arrestere meg som jeg vil, men jeg bare sånn, ut av hva jeg husker, ut av magefølelsen, så var liksom ordet på bygden eller på landet var at liksom faren hans plukket de enkle kampene for Nordli da. At han på en måte aldri møtte noen store motstandere. Men det trenger ikke nødvendigvis være sant da. Nei, det var ikke sant. Og Ole, han, det er som med alle proffbokser, så må de bygges opp. Ja, det sier seg selv, ellers så går du bein til å telle ut det. For proff- og amatørboksing, det er to hvitt forskjellige idretter. Ja. Det er ikke sammenlignbart, faktisk. Hva er det som største forskjell der, tenker du? Det er fryktelig mye mer kraft i alt du gjør. Det er flere runder, det er helt andre handsker. Det er andre handsker også? Ja, tynnere handsker. Det er polstringen inni handsken er på en helt annen måte. Der har du gasspinn, der har du tape. Og når dette får surer at det har gått sammen, så er det jo steinhardt, og så har du en tynn handske ut av på dette, så det er klart... Det smell har dere? Det smell ganske bra, ja. Ja. Det var voldsomt. Ja. Men det er jo altså at folk detter når de får seg en på snytet av dette, det har jeg... Full forståelse? Ja, veldig. Ja. Men Ole, sånn i bokse, hvis du på en måte skal katalysere alle som bokser da,
var det som var hans styrke? Jeg bare husker liksom, igjen, bare vagt. Han var veldig sånn kakke da, når han boksa. Han slang litt med armen og så showa litt. Han hadde jo en veldig underholdende stil. Ja. Ja, og han likte å ta sjanser. Ja. Ole tok sjanser, han likte det. Ja. Og han slo hardt. Han slo steinene hardt. Gjorde det? Ja, han gjorde det. Ja. Og han var god bokseteknisk. Og så var han smart. Han ja. Var veldig boksesmart. Ja, var det typen den der det showet han kjørte var like mye for å kødde med syken opp motstander, tror du? Ja, det kan nok hende det, men jeg skal spørre han Ole om selv. Men jeg tror det handler om to ting, tror jeg. Jeg tror det handler litt om det, og så tror jeg det handler også om at du jasser deg litt opp selv. Ja. Og så kommer jeg i fokus og modus selv også. Ja, for det er du helt avhengig av, ja. Så har du ikke noe ringende i øynene. Nei, det er ingenting. Og så er det klart, du var jo inne på det kommersielle, altså det var jo penger å hente. Mm. Og det er klart at det litt ble stent, det var positivt eller negativt. Det ga litt klingende mynt i kassen, da. Mm. Så det er jo alle... Jeg synes måten de gjorde det på, kan diskuteres i det uendelige, da. Ja, ja, klart. Men jeg synes de gjorde det på en... best mulig måte. Smart og god måte, ja. Utifra det tidsepoken de var i. Ja. Jeg pratet med en kompis her, og han nevnte jeg på at faras Ole var en helt, helt spesiell mann. Sånn han var type møtt en gang, og det var en sånn type karisma og en måte å være på som gjorde at han ikke hadde opplevd makene hos et menneske, hverken før eller siden. At det var en spesiell kar. Veldig, veldig spesiell, en veldig snill kar. Ja, ja, var på en positiv måte, ja, og han mente det. Så. Ja, og veldig snill kar, og han var flink til å engasjere, så det var han veldig god på. Ja? Ja. Engasjere folk rundt sponsorer, bokser. Ja, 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 flink. Han var dyktig på masse. Han var dyktig på å selge produkter. Klemmelsen, han var den rasende dyktig på. Ja. Og det hadde de drev med. Ja. All ære for det hadde de fakta. Hadde du noen kontakt med han du, eller? Ja da. Ja. Jeg kjente John godt, ja. Da, så han pratet mye med. Ja. Både han og Ole. Ole har jo trent på ungdom juniorlandslag også, faktisk. Ja, ja. Ja. Så... Jeg hadde mye med han i forbindelse med det å gjøre, men vi møttes jo ute på Stavner når han var spesielt som amatør. Ja. Og så hadde han bare pratet mye med. Men Hansvold og Ole da, det var jo en litt sånn heit potet i norsk bokseverden. Ja. Sånn utdannet her, hva var det som egentlig, altså det begynte med at Hansvold sendte ned og ønsket å møte? Dette var, de er jo litt sånn to motpoler. Klemetsen, kan du si, da, vi likte litt media og styr og ståk. Thomas, han var ikke der, han gikk mer i det stille. Ja. Så typisk han, så sender han da den mailen kanskje til en promotor, i stedet for at han kanskje kan sende den til VG. Ja. Som kanskje Klemetsen hadde gjort. Ja, ja, ja. Ja, ja. For å skape direkte blest. Ja. Så de var veldig forskjellige i sånn sett. Men Thomas også var jo, for det første, fantastisk fin fyr, og veldig boksekunnig, og hadde mye boksekunnskaper, mm. Og har da fortsatt, selvfølgelig. Han så jo ut som, har du nok av proffbokser, husker jeg? Ja, altså, når du så det, du skjønte dette er proffbokser. Han så slår han, så det var vanvittig slagkraften. Ja, det var, altså, men han, jeg bare husker liksom tilbake på den der, altså, hans, det var liksom sånn, ja, det var proffbokser, sånn. Ja, og sånt også. Ja. Så vi, og det samarbeidet jeg hadde med Thomas, det var veldig spesielt, for som sagt, jeg var jo helt oppe i skyen, og så får jeg en sånn henvendelse. Ja, det var helt konge. Men det rare var at vi klikket så veldig i samarbeidsmåten, vi tenkte så veldig likt. Ja. Og kjemien var liksom så vanvittig bra, så vi hadde jo noen, jeg bodde i Oslo da, for at når han hadde den oppkjøringen, 5-6 uker var det vel. Det var helt, var beinene hardt. Men du, verden av moro det var. Det var en fantastisk opplevelse. Det måtte være en høydare for deg som boksetrener. Ja, det var helt... Utlandet og stod i hjørnet da, vel? Ja, da, jeg gjorde det da. Jeg husker jo... Jeg lever meg jo veldig inn i bokserne mine, da. Da er det sikkert flere som har registrert. Og jeg husker vi sto der da, oppe i ringen på Åland og spilte nasjonalsangen og denne greia der.
Og jeg tenkte at hvis jeg noen stand svimer av i en boksering, så er det nå. Det var så... Ja, jeg følte jo på en måte... Det er himmel. Ja, og så følte jeg på en måte at jeg sto litt med livet hans i hendene. For ja. Det var jo karriere hans, ikke sant? Ja, ja. Og det var jo... Og det var tøff bransje, og det var liksom alt mulig at det var. Det å være fighter er jo å være gladiator. Ja, og når du kommer i ja. Sånn ring, så er du liksom... Da er vi på Colosseum. Ja. Det er ikke til en gymsal. Nei. Det, og det er ikke å spøke, for å si det sånn. Nei. Det er ramme alvor. Ja. Men han Thomas løste jo dette. Han hadde bokset mot en steintøff amerikaner. Han bokset så godt i 12 runder, men i godt tempo. Sulna ikke helt? Ja, nei, ikke i det hele tatt. Var ikke nærheten? Nei. Knallform? Knallform var det. Tøft. Ja, så det var... Hvilken følelse hadde du da når du fikk han inn i ringhjørnet og du så at han har faktisk trøkk ennå? Mm. Og det er ikke noe 1000 yard stær der, liksom at du ser at nå driver du og blir mjølk i legget og armet her? Ja, det er registrert jeg nok underveis, men jeg var hele tiden fokusert på at han skulle for det første ha det rolig og avslappet i pausa. Det er veldig viktig at det ikke er noe stress og mas og kav der. Og at han fikk nok vatten, og at jeg klarte å gi han den informasjonen som jeg mente han burde ha da. Mm. Og på en rolig og fornuftig måte. Det var hele fokuset. Han sto jo i pausa i hver eneste runde. Han satte seg ikke helt? Satte seg ikke. Jeg tror ikke jeg har sett den kampen med Finna, at det ligger sikkert på YouTube. Ja, han ligger på YouTube. Den var Damon Reed, hette han. Damon Reed? Ja. Det var en tøff jævel også. Var det? Ja, det var det. Når du står i ringen sånn, du er med bokseren din, hva er det du ser etter? Hvilken type informasjon? Er det du lukter etter? Hva er det du ønsker å skildre til fighteren din når han sitter? Eller i det tilfellet står da? Den som er ute og fighter vil jo merke mye selv hva som funker og ikke funker. Men hva er det du leter etter? Hvilken informasjon ønsker du å gi til gutta dine da? Eller jentene? Jeg ser etter, ja, jenter også. Jeg ser etter svakheter, men så ser jeg også etter hva min bokser lykkes godt med. Ja. Der ser jeg veldig etter. Hva som funker. Ja, hva som funker. Men så er jeg vet jo at de fleste av dem er jo veldig nervøse, og det er viktig for meg at det er, når de kommer inn i hjørnet, så er det skal være veldig, det er veldig positivt å komme i hjørnet. Ja. Du skal få et løft til neste runde. Bra jobba, dette funker. Nå ser jeg at teknikken kommer inn. Det er viktig. Mm. For hvis det kanskje ikke har gått helt etter boka første runde, så kan sånne positive greier snu at gjør at den andre runden da snur. Energien da, holder du tilbake på energien, eller er du liksom... Jeg er nok ikke kjent for å holde tilbake alt på noen energi. Vi fyrer? Ja, fyrer. Men det er litt ettersom hvem du har også. Ja. Ja. Du lærer det utover dine kinner etter hvert, og det er... Så det er litt utifra deg også, hvem jeg har i hjørnet. Lenge trente du med Hansvold da? Vi drev i noen år faktisk. I den siste kampen altså, var vel mot en argentiner i Danmark, tror jeg. Det var vel det siste. Snublet bort til Paul Arnold da? Jeg vet, han trente litt, eller hadde litt med Hansvold å gjøre. Ja, nei, speedkasteren. Ja. Nei, jeg var ikke noe borti han. Nei, jeg var ikke det. For det var ikke det i det momentet han var litt og... Jo, jeg tror det var det. Første boksing han gjorde var med meg. Da gikk jeg sparret med den. Ja. Ja, det var vist at jeg så aldri... Nei, multitalent ut av et helvete. Jeg har møtt mye folk i treningsmiljøet, men jeg har aldri vært på det. Så bondsterk og kondisjon. Det var... Jeg lurer på om han et eller annet noen medaljer i terrengsykling, i ski, tennis, spilte basketball, ikke sant, som skulle komme fra Bronx. Det var sånn der under årene, så han var overalt, liksom. Så jeg husker liksom, når han trente mage og sånn, så var det liksom, han hogget tak i stangen, så løftet han seg opp. Så vippet han liksom bena rett opp, ned, så og pulloveren var liksom 110 kilo, så jeg måtte stå på andre siden av benken, for han skulle bikke, bare slapp det rett, gjør det, bare hevde rett opp, altså. Han var helt syk. Ja, det er noen sånne, spesielle. Så han kunne nok sikkert ha klart seg godt i boksing hvis vi hadde skyndt oss litt sakte der. Ja. Ikke tatt for lett på det, for jeg mente på det, altså greit, han har noe punch, men det er noen 10.000 med timer de andre karer du møter har med rutine. Og som slår hardt om. Og så er de med. Ja. Da hjelper det ikke å komme med
Det är nöjst och det tar någon år att bli en bra boxare alltså det är inte gjort. Du ska ha talent och så ska ja. Du ha god tränare ja. Och vara på en stående ja. Livet. Ja, där det passar. Inte minst. Ja. Mental och så på en mental plats i livet som gör att du tåler både motgång, medgång. Du är öppen för instruktion. Väldigt mycket som kan klaffa. Ja, väldigt mycket. Så ser jag på sån generellt på träning så är det jo på en måte en sån utfordring jag tror vanliga folk som inte har drevet med extremträning tänker över den utfordringen med kortisol det med på en måte att du trenger ikke å vri på den og pila framåt på den det att du i det du tränar väldigt hårt då så vill ju kroppen skilja ut väldigt med kortisol som på en måte inte är bra för att det inte ska bli övertränt och så vidare därav dessa skilöpare som bruke 200 ganger dose astmamedisin for det blokker kortisolen ikke sant? Gjør at du kan tillate mer trening men hvis du da ikke er på rett hylle i livet og du har jævla mye mas og styr rundt deg så skal det veldig mye til for at kroppen tar til seg treninga optimalt da. Så det å være på en god plass i livet og ha rett system og folk rundt deg som gjør at du kan på en måte fokusere og sove godt og spise riktig og veldig viktig. Vi ser et godt eksempel på at ting er mulig. Altså, vi har jo Camilla fra Brumunddal. Ja, det er råpeis. Ja, Camilla Johansen. Ja. Det jo der må du ikke gå inn og sjekke. Hun har en side på Facebook, det er sånn åpen. Ja. Ja, lurer på det. Nå oppkjøring. Ja. Jeg så hun la ut etter antall og det trente noe stepp. Det var krutt i toflota ja, ja. Der også. Og hun har jo et godt bevis på, for nå var hun jo borte. Hun har jo født to unger, ikke sant? Ja. Hun var jo borte i nesten 4 år. Og så gjorde jeg comeback nå i mars i NM i Oslo. Og vi begynte jo noen måneder i forvegen på det. Ja. Og en sånn struktur og en sånn disiplin som hun har lagt for dagen for å lykkes med akkurat den dag, den helgen. Det er det nesten ikke til å tro at det går an. Altså for så mye trening. Og hun har hele tiden sett etter muligheter for å få trent. Ja. Altså, har unga lagt til, ja, så går hun ned i kjelleren, da trener hun styrke, eller så er hun ute og tar seg løpetur, eller så ringer hun meg og kommer til Røyfoss, eller jeg kommer hit til Brumunddalen. Altså, det er hele tiden løsningsorientert på hvordan hun skal få det til. Og det skal sies da at hun har jo en samboer i Nivan, som er veldig flink til å være med og legge forholdet til rette for, ja. I tillegg til at foreldre og sånne ting. Så nei, fantastisk flott dame. Det må jo varme et fighter og treningshjerte veldig når du får den, altså når du legger ned nå, tid og energi, det betyr jo veldig mye for deg. Ja. Og når du får den responsen tilbake at noen tar det så seriøst. Ja. Det må jo, altså, det er jo det som gjør at du gidder å stå på morgenen, vil jeg tro. Ja, det er jo det, og så er det jo, det er veldig morsomt å drive med, for jeg, altså ofte så er det jo gjerne trenere da, som skal styre litt og bestemme litt hva som skjer, men med Camilla så gjør vi det, der er det litt annerledes. Hun vil gjerne være med og ha et ord med i laget, så hun er en god sparringspartner for meg som trener. Hun utfordrer meg som trener, ja. Og det er jo en kjempefin greie, synes jeg i hvert fall. Ja, klart det. For det er med å utvikle meg, og det er med at jeg tenker på en annen måte, og samtidig så får vi en god, veldig god relasjon, ja. Som igjen gjør at hun da presterer. For det med å være trener, det er jo en hinsidig mengde med dugnadtimer han legger ned. Ja. Han tenker på det, altså, det er jo en veldig sånn altoppslukende ting, og det tror jeg er veldig fort gjort å glemme som utøver. Jeg husker jeg hadde en Calvin Neff, en amerikansk powerlifter. Jeg bodde i Asia en periode, og så drev jeg trente type strongman. Mm. Så han brukte veldig mye tid på meg, mens jeg til Henrik, en danske, og trente mye sammen da. Og hadde egentlig veldig fin progresjon, 8-9-10 måneders periode. Og så datte jeg litt av, så jeg var ikke så hyppig på treninga, og så kom det en annen kamerat nedover, og var der en 2-3 måneder. Det var ikke så mye festing, men han var da type kroppsbygger. Så da fant jeg ut at jeg skulle være med på en diet og prøve å komme meg i shape. Da. Og husker når jeg kom inn på gymmet med sixpack, så mye kjeft tror jeg aldri fått før.
Altså, det var altså, det, all den osten han hadde dyttet i meg. Og liksom, han tenkte liksom fram i tid at vi skulle være med å konkurrere og sånne ting. Men altså, det rablet totalt. Liksom. Det var rett før han liksom begynte å rive gymmet. Det var bare å dra seg ut. Liksom. Det var bare, you fucking asshole, you look like fucking shit. Det var liksom bare, og jeg var jo beste form det har vært noen gang i hele mitt liv. Jeg kan bare, din tynne jævel, liksom. Du kommer til å ryke av hvis du skal løfte tungt. Det var, og da, etter det, så ble jeg litt, gikk jeg i tankeboksen, og så skjønte jeg egentlig hvor mye jeg hadde såret han. For den mengden tid, han levde litt gjennom oss. For han var ferdig med sin prime. Og så la han det vanvittig med tanker og energi og dieter og treningsopplegg. Så kom jeg bare... Det er litt tøft når jeg trener hvis du får en sånn, ikke det? Ja, det er det. Men hvis jeg er tilbake til Camilla, så er jeg i hvert fall ikke det noe far med deg, for hun er en dame som vet veldig godt hva hun driver med. Hun er veldig flink til altså, å vise at hun faktisk setter pris på den hjelpen hun får, og det er ikke så mange utøvere som er. Nei, vi blir jo selvsentriske hvis vi trener mye. Ja, gjør det, vet du, men hun er veldig flink på det, og det er hun veldig god på. Så koselig. Ja, og det er veldig, veldig ordentlig, og derfor er det... For det er jo slik med oss trenere også, at vi trenger jo litt feedback. Vi også, du må jo drivstoff du også. Ja, ikke sant. Det er ikke bærekaffe og smis. Og det er ikke så mange som tenker på, men der er hun i særklasse. Der er hun flink på. Så det skal hun virkelig ha. Hvor mye timer tror du legger ned løpet av et år du har i trening? Det er umulig å regne på, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke på det. Men jeg synes jo det er moro. Hvis ikke så hadde jeg ikke gjort det. Nei. Ikke noe vondt i albuer til alle puter eller noen ting? Jo, kjenner ikke noe vondt alle sammen. Ja, putegreier, det er noe fæl straff. Ja, det er noe forferdelig greier. Men klart, altså når han har gjort det i så mange år, så klart det begynner jo å merkes. Kjenner du hvert slag, eller? Ja, spesielt i starten, men etter hvert så, varme, så blir det litt varme, så går det over. Ja. Og så får du det til andre enn at når det blir kaldt. Ja. Men du lærer det, dette er sånn det er. Ja. Ja. Det er jo lov å ta litt hensyn når det er litt lapp ut av, da. Ja da, og det er mange som gjør det. Ja. Mange som er flinke på det. Mm. Men samtidig så er det en vanvittig følelse. Det er akkurat en, det. Der, når du har en som møter deg med puta, ja. Og du kjenner at han skal bare bite seg fast, og du får den der lille... Noe ordentlig sånn snap. Ja. Du husker jo det. Jeg husker jo det veldig godt der fra når jeg bokser selv, at når du møtte noen som kunne hølle puter, gikk litt imot, liksom. Ja. Og ikke vrei håndleddet, sånn at du sklete, liksom, ja. At du bare butte, det bet. Og Ronald Larsen, som jeg nevnte i Star fra Tønsberg, han var jo en mester i å hølle puter ut. Var det? Ja, det var jo helt hinsides. Og du følte deg jo økt med han, så var du verdensmester. Ja, det var jo alt sant. Ja, alt stemte. Og, slik, og det var helt fantastisk. Og det, ja, det er ikke bare jeg som sa det, det var ganske gjengs over hele landet. Ja. Som sa det. Så det gjør noe med deg. Ja. Det gjør det. Putetrening, hvor viktig er det i boksing? Altså, jeg tror mange som skal begynne å bokse tenker at du bare kjøper en sekk og står og slår på den. Det er løsningen. Men putetrening... Puter er viktig, men det er ikke noe sånn at det er løsningen. Nei. Det er et virkemiddel, men det er ikke noe løsning på noe. Nei. Det er et godt virkemiddel og et godt hjelpemiddel til å justere teknikk og avstand, timing og sånne ting. Men... Det er fort gjort å slå seg blind på puter. Altså. Det er mange som har verdensmester på puter, så fort de kommer i ringen, så er det helt håpløst. Mm. Det er litt med den som hølger puta også. Ja, det er det også. Og så er det litt med den som slår, at det faktisk er noe det mentale skal være på plass den dagen du skal inn i ringen. Det hjelper ikke å være god på puter på trening. Nei, for det er to forskjellige ting. Ja, veldig forskjellige. Må du ha et fighter-gen for å lykkes i ringen, eller kan du på en måte øve det opp, eller må du ha en liten sånn terrier til deg? Jeg tror du må ha et litt sånn grunnleggende fandenivoldskhet, ja. Tror jeg. Men også mye kan trenes opp. Det er ikke noe tvil om det. Men jeg tror det er vanskelig å trene opp der vi sitter og ligger litt av t-skjer med noe grunnleggende fandenivoldskhet der. Mm. Det tror jeg nok. Går det an å være helt normal og nå toppen i verden, tror du? Det gjør nok det. Jeg vet ikke. Tror du ikke? Nei, jeg vet ikke. Jeg kjenner jo ikke alle som er i toppen, så det er vanskelig å si. Men, altså, jeg har en sånn følelse at det må være en kunstnersjel, eller altså, det må være et eller annet. Ja, for du ser jo alle som lykkes i uansett idrett, så er det jo noen særinger. De er gærne. Men de er rare. Ja.
enten det i ski eller det i fotball, boxing, kickboxing, hva som helst, så det jo spesielle folk. Ja, det ikke for Gud Værmanns. Nei, det ikke for... Alle kan ikke gå inn her og bli verdensmester. Alle kan ikke gå inn i terningen og arena, sånn som Robert Pølsbøn gjorde foran nesten 3000 hembygdinger. Ja. Aldri vist deg frem på hembane før. Og så gjør han, og han var faktisk i golvet en liten tur også. Ja, var det også? Ja, han var faktisk det. Men da var det slutt etterpå. Ja, da fant du dette og gidder ikke. Nei, nå er det jogge nok. Det var en festaften. Var det tåre, eller? Ja, da var jeg blanke øva, det, ja. Det skal sies. Det var ikke for at du drakk. Nei, det er det mange år siden jeg har gjort, så det har ikke holdt ut noe med det her. Ja, for du drekk ikke helt tatt, du? Nei, jeg var veldig flink til å gjøre det. Flink. Ja, flink. I gåsøver. Ja. I alt for mange år. Og, om dagstøtt, eller? Ja, det ble det etter slutt. Og livet gikk rett. I rennestein for å si det pen, eller for å si det som det er, ja. Var. Ja, det, også rennestein, hva legger du i rennestein? Ja, det endte opp med møkkete klær, en bærepåse med møkkete klær, og der var det. Og ikke noen sted å bo, ingenting? Nei, ingenting. Bodde på gaten liksom? Jeg hadde en gammel Fiat 127 som jeg bodde i. Hvis ikke det var noe festligheter, da, noen som satt en sted, så ikke du så på en sofa, så var det sånn. Yes. Så det var harde bud, men det er ingen å skylde på, da skal jeg være den første til å si, det er kun meg selv. Mm. Og jeg som stelte til stand, og jeg fikk smak av det, og det hadde jeg godt av, sett i ettertid. Ja. Når er det du snudde dette her? Hva gjorde du? Hva som gjorde det? Det ja, hva var det? Det de kom til noen nullpunkt, eller ja, var nok, eller ja, ja, det var liksom enten, det var enten å leve eller å dø, rett og slett. Var det en spesifikk hendelse du husker som gjorde at nå, at du tenkte på at nå? Ja, det var nok en helhet, men det største, den første tanken der var jo den fornedrelsen jeg levde i. Ja, for den må du føle litt på. Ja, for det, den var jo kjempestor. Jeg hadde jo... Det gikk jo i Røyfoss, er en ganske liten plass, ikke sant? Ja, ja. Og på den tiden jeg bokset, så fikk jeg mye medieomtale, og jeg var på en måte en litt sånn lokal kjent person i hvert fall. Ja, ja, ja. Og alle så jo hvordan dette gikk, ikke sant? Ja, du drevet på Røyfoss og drakk, eller? Ja, da, jeg, for sikkerhets skyld så gjorde jeg jo det. Jeg fikk jo vist meg frem for Gud og Værmann, liksom. Ja, det gjorde du skikkelig. Ja, da, jeg gjorde det ordentlig. Og så den fornedrelsen som det endte opp i, det var egentlig det det startet opp med. Og så var det også, jeg har jo tre flotte unge døtre. Ja. Skulle de ende opp med, og med en pappa som bare fløg der og var møket og usel og drita full liksom. Var det sånn var det de skulle sitte opp med? Så det var mange ting. Jeg har jo familie ellers som levde med usikkerhet. Jeg var jo ikke noe hyggelig fyr. Det ble ufin i fylla også? Ja, det var jo forferdelig. Prest er plage, for å si det rett. Var ikke den de applaudere det som fikk inn døra når det var fest, for å si det sånn? Nei. Var ikke noe jubel å få? Nei. Nei, så det var en... Hvordan tok du tak i dette her? Hvordan fikk du begynt å rydde opp? For da står du med møkket olabuks og en plastikkpåse, Og generelt, ja, folk har en oppfattelse at du er ufin. Og så var det noen som forbarmet seg over meg, men det var litt i forkant av det. Det var en som heter Annelise, og så var det en som heter Grete, og så var det en som heter Oddbjørn, som forbarmet seg litt over meg. For ga meg husly, og fikk leie i leilighet, og de prøvde på en måte litt å... Jeg vet ikke at det var de så som ingen andre så, men de så naturligvis at det var noe mer enn det fyllevraket som de så. Ja. Og så søkte jeg meg da inn på institusjon, og så, det var andre gongen forresten. Første gongen så gikk det til helvete hele greia, og så, det var også mye skyld, og så ble det da ny institusjon. Og da sa de klart og tydelig at bare reis, vi skal passe på leiligheten din til det kommer, og så ordner det seg.
Og etter det så gikk det, så jeg, det er jo tre, det er mange jeg er takknemlig overfor å ha til livet mitt, men kanskje akkurat spesielt den starten med de tre som jeg nevnte. Som hadde trua på det? Ja, som, for det, rettmessig så var det jo, altså det var ingen som trodde på eventyr lenger. Nei. Folk sluttet jo å tro på nissen i en viss alder, og det, slik var det i mitt tilfelle. Så var det bare for så? Så var det bare for så, slik var det i mitt tilfelle også. At det var ikke noe grunn til det. Så at det var noen som faktisk så og trodde da, det får jeg aldri uttrykt nok takknemlighet for, rett og slett. Det tenker jeg på daglig. For den hjelpen og det synet du må være til å gi deg, da, det trengte du da? Ja, og så etter hvert så bellet det jo på seg da, og så kom jo familie og unger og alt som kom jo. Og der skal jeg si så at unga mine har jo hatt, jeg har jo unge tre stykker med to forskjellige, og det er vel neppe noen mennesker jeg verdsatt høyere i livet enn mødre enn unga. Åja? Ekskjæringen din, liksom? Verdsatt ekskjæ? Ja, det var virkelig. For de, nei, for høyfost du også. Ja. For de la aldri, det har aldri vært sånn at de ble bittre og sure og skulle legge av vanskeligheter og lot det gå ut over unga. Det har hele tiden vært sånn at de har vært positiv prating om meg som person og alt dette. Og det gjør jo at jeg i dag har jo et helt fantastisk flott forhold til de tre døtrene jeg har. Det er jo utrolig også, medmenneskelig, de to damene. Ja, det har vært gjort fryktelig mye klokt arbeid, og så det er... Så flott! Det er jo også noe jeg tenker på daglig, faktisk. Ja. Det kommer ikke utenom. Ja, de kunne ha jævløs. Ja, de kunne. Og de hadde sikkert hatt grunn til å gjøre det også. Og de kunne jo faktisk, på den tiden det stod på som verst, så kunne de nok ha, med loven i hånd, ha sagt at han kan ikke ha noe med... Og så hadde de fått gjennomslag for det. Det var jo en gal mann som gikk på gata oppi der. Så jeg har mye å være takknemlig for, og så i dag får lov å drive med det jeg synes er det morsomste i hele verden, så hva mer kan jeg be om? Nei, da begynner det å bli ganske bra. Ja, det gjør det. Men, og døtrene mine applauderer at jeg skal jo drive med det. Så bra, de synes det er tøft? Ja, de synes det er tøft. De ser jo at det gir meg noe, de ser at jeg har gledet av det, og det setter de veldig stor pris på. Ja. Så det er, nei, ja. Du har jo godt ry på det da, sånn ellers har pratet litt med stener og sånne ting, så de synes jo jævlig godt om det folk da. Og nei, mener at du er jævlig faglig dyktig i den jobben du har, det er jo en ting, men at du har et hjerte for sporten, som er helt, helt spesielt da. Ja, det har jeg nok. Ja, det har jeg nok da. Det er hyggelig å høre det da, at det er noen som synes det, jeg må si det. Ja, så vi var på tunet på tur inn der, så var det en som visste hvem han var, og han synes det var koselig å prate med deg. Ja da. Ja, ja da. Så... Ja, så, så livet da vart... Men hvorfor begynte du å drekke, tror du? Hva var det sånn? Var det det? Ja, summen tar mye rart, egentlig. Summen tar mye rart, og alt det som det egentlig handler om den gangen, det er gjort opp, så det er liksom ikke mer å prate om. Nei, nei, nei. Men det er jo også mange som på en måte har vært på toppen av en type idrett, og når du runder av det, så må du fylle livet med et eller annet. Du er kjent for å være et eller annet. Du har en rolle som et eller annet. Og i det du på en måte går vekk fra den, så må du gå noen runder med deg selv. For plutselig så blir identiteten din borte. Du har vært Supermann, ja da. Og nå står du i vanlig kø som andre. Ja. Det kan være tøff. Ja da, det er mange som har slitet med den. Ja. Men, men det er nok større stjerner enn der jeg var. Jeg var ikke akkurat noen store stjerner. Sånn enn jeg, ja, men du var stor nok stjerner i eget liv. Ja, i mitt eget liv. Var det er det som teller. Ja. Det er ikke noe å si om jeg følger deg, det er hva du føler. Følelsen er din, og følelsen er min. Og egoet blir jo voldsomt stort da, når du... Du øver jo opp det. Ja, du lykkes med det du driver med, så får du litt store rubrikker i aviser, og det fikk jeg jo på den tiden. Så det er klart, det gjør noe med hugget ditt da. Ja. Det er komplisert dette livet. Ja, det er komplisert. Men det er jævlig spennende også. Ja. Jeg synes det. Ja, så er det litt sprøtt hvis den begynner å putte gode ting ut da. Så kan dette livet egentlig ganske ordrett. Når den skal begynne å høste ta den sår rundt seg, hvis den er litt nøy på hva den sår.
så er det ikke så verst å være menneske. Nei, jeg synes det er, jeg synes det er bra, ja. Og så har vi jo utfordringer, men det er, vi er jo laget for å takle det. Mm. Vi er det, vi har gitt ressurser for å takle det. Mm. Og da, de ressursene har vi jo fått hjemmefra, og vi får det rundt i samfunnet ellers. Så vi lærer jo hver dag nå, hvis vi har gidd å ha øva oppe, øver og ører. Mm. Det er tøft. Litt innatt på boksing. Ja. Boksing, verden. Ali, Tyson, alle de store, Foreman. Du har jo garantert følt med på Sakara. Hvis du skal som topp tre boksere i ditt liv, da blir det ingen tatt om. Ingen tatt om? Nei. Tøft. Det synes jeg er gøy. Ja, da blir det ingen tatt om. Ok. Da har jeg flere. Flere? Da har jeg Roberto Duran. Det er fra en kar? Fra Panama. Panama? Han var lettvektskonge i stig mange år. Han var jo den første som slo Sugar Ray Leonard også. Ok. I en 15-runderskamp i et tempo som ikke ligner noen verdens ting på den tiden. Ligger den filmen ut, eller? Ja, det kan hende. Jeg har ikke sett den på mange år, men det går an å søke den opp i hvert fall og prøve. Og så har du Sugar Ray Leonard, selvfølgelig. Ja. Og så har du Thomas Hitman Hearns. Ja, Thomas Hitman Hearns. Ja, Tommy Hearns, Thomas Hearns, så det varierer litt hva de kaller seg. Han... Ifra Crunk Gym. I USA? Ja, i USA. Er det han, lever han ennå? Ja, han lever. Okay, han og Leonard møtte. Tror jeg tre, i hvert fall tre unger. Ja. Leonard vant, og så ble det en uavgjort, og så mener jeg Hearns vant den. Ja. Var du så på noen av kampene selv? Nei, jeg har aldri vært i USA. Altså. Okay. Så det er den store drømmen å komme dit og få se en VM-kamp. Det får du til. Ja, det har jeg tenkt å prøve. Yes, og så var vi videre på lista. Nei, og Marvin Hagler selvfølgelig er jo en av disse der. Hva er det som gjorde at de boksere der ble så spesielle for deg? Hva er det som de utmerket seg på? Det var, for det første så hadde de en vanvittig god bokseteknikk. Spesielt Leonard og Hearns, synes jeg. Altså boksa de rent? Altså, ja, det var god teknisk boksing, men det var med en vanvittig kraft. De slo jo så hardt at de gikk ut av. Ja, så det var liksom ikke, det så ikke ut som de var slaktere, men de var... Ja. Og likevel kan man si Duran, han var kanskje litt mer primitiv, men han klarer med en vanvittig bokseforståelse. Og Hagler, som var veldig sterk, han vant nok mest på at han var sterk. Ikke så god bokseteknisk, synes jeg, men det er sikkert mange som er uenige i det. Men disse gutta der, det var vanvittig greier, altså. Det synes jeg var, ja, det skulle være moro å bare ha fått helst på dem og prate med dem en gang, for å ha hørt hvordan ting var. Ja, men det må gå an det, tror jeg. Ja. Lever de fleste av dem, eller er det? Ja, de lever alle. Ja, men det må gå an å sende over brev da. Ja, han kunne jo gjort brev det. Brev i lådaen, og så peiser du over fjorden. Ja. Ja, de blir ikke fløgen ned nå om dagen, vet du? Nei. Ikke annerledes spesielle anledninger, i hvert fall. Nei. Så nei, da var det... Det var nok... Det var de største heltene dine? Ja, den gangen. Og så kom det jo ikke utenom på, i Norge her, spikeren. Det var jo liksom Svein-Erik Paulsen. Ja. Fra Trondheim. Hvilken årstid drev han sløtt på? Han bokset jo VM-kamp i Oslo i... Da var det 1974, tror jeg det var. Ja. Jeg var i hvert fall der. Og så, ja, han tappet. Hvordan så det ut? Jeg husker det faktisk ganske godt, for... Jeg husker også at hvis han hadde ført opp, for han hadde den på gjengende grunn, jeg tror det var andre runde. Ok. Men så har han i ettertid sagt noe om at han var ikke mentalt forberedt på å bli verdensmester, så han førte liksom ikke opp, og så ble han å stoppe i 9. runde, tror jeg det var. Ja. Selv. Jeg tror det var det. Der kan hende jeg bommet litt. Ja, ja, ja. Jeg husker i hvert fall jeg var der. Det var fantastisk. Hvem var det nå? Hvordan var det ting? Det var vel i Ekeberghallen, hvis ikke husker helt feil. Fikk de lage noen show rundt? Eller? Ja, det var kjempestå. Det var vanvittig greier. Ja, hvordan funket det? Pørsler og kaffe? Ja, ja. Altså, var det musikk og kjørte det på? Ja, det var full rulle. Med, det var ikke så veldig ulikt det som er i dag, faktisk. Ok. Nei, det er nok... I litt mindre målstokk, ja. Sånn jeg husker det, men
Men mye folk var det der og nei, jeg husker ikke, men det, jeg, sånn, jeg husker i hvert fall så var det stinnbrakke der. Ja. Så da, da var jeg ikke så mange som gikk i den hallen, det husker jeg ikke, men det var mange. Det måtte ha en stor betydning for deg, sånn fjokk og stor såpå til deg. Ja, ja, ja. Ja, jeg levde på det lenge etterpå. Det. Ja. Var inn og trene da? Ja, da var det trening. Ja. Man må ha noen rocky moments for å liksom, få opp piffen litt. Ja, det må det. Men det har jo mange bra, bra, bra folk i dag, og det har jo Golovkin, han Triple G som han kaller seg. Gennady Golovkin, og så har du Canelo Alvarez, så har du jo, som er bra. Og så har du en Kovaljev, og det, var, ja, det er flere gode i dag også. Må vi jo nevne hun Brekkhus også. Ja, det er... Det er ganske imponerende. Ja da, hun har fått det til, du. Ja, det er voldsomt. Ja, det er. Hun slår seg en gutt, du. Ja, du kjenner den smella der, altså. Ja da, det er nok... Det er trøkket, du. Ja. Det er det. Det er klart, det er forskjell på gutter og jenter og sånn. Jo, jo, jo. Så, sånn blir det jo. Ja, vi er bygd sammen litt ærnsløs. Ja, vi er satt sammen litt ærnsløs. Men hun er jo en god teknisk bokser, det er det ingen som kan ta ifra. Så er hun ganske høflig og ordentlig også. Ja da. Bra ambassadør. Ja da, bra bokseambassadør. Ja, absolutt. Hun har representert Bokse-Norge på en god måte. Det er det ingen tvil om. Men det var litt sånn en sten jeg pratet på også. Med det med på en måte boksing. Da jeg vokste opp så i sånn kampsport, så var det boksing. Det var liksom ikke noe... Det var ikke noe... Du hadde en Bruce Lee da. Og, men altså, men av kampsport så var det boksing. Det var høydepunktet, og det... Det hadde liksom de fleste i Norge, en eller annen Tangstad og Hansvold, altså, det skapte noe engasjement da, rundt i hjemmet. Og så kom K1, og så kom MMA og sånne ting. Hva tenker du om den utviklingen der? Sånn, for, sånn, på verdensbasis så virker det som sånn MMA tar over, altså de har jo gjort en vanvittig jobb sånn promotion-wise da. Ja, de har gjort det, og så er det litt sånn, altså vi mennesker, vi er vel antageligvis litt enklere skrudd sammen av det vi liker å innrømme, og det er klart litt mer brutalitet, litt mer knockout, litt mer sånne vi liker da. Ja, ja, det er stas. Men vi er ikke så veldig villige til å innrømme at det synes vi er stas, men vi gjør jo det. Ja, ja, ja. For da er det jo i det momentet er det jo i disse, i MMA i hvert fall. Ja, det ender jo stort sett sånn, og det er jo den tappet da. Ja. Men det historien kanskje ikke sier så mye om da. Vi ser jo de driver altså bura sine. Ja. Men det som kanskje historien sier svært lite om, det er jo faktisk hvor mye altså, folka der trener. De er jo helt sinnssyke på å trene. Ja, dette tempo. De tåler treningsmengder og intensitet av en helt annen verden. Det er kjempeimponerende. Synes jeg. Ja, så er det... Jeg har fått sånn... jeg er jo ikke involvert på noen selv plan, men det jeg bare ser er... Altså, det er en sånn vanvittig mengde av Sahardinga også. Ja. Du føler at du kan møte på den på hotte gategjørn omtrent, liksom, så er det en eller annen sånn jævel. Ja, det er det. For det er bare et eller annet sånn små satanister som har kravlet seg opp, tar et kumlokk, og får noen knudrete ører, og så bare... Ah, de gir seg ikke, vet du. Nei. Det er... Det er brutalt sport. Tøffe gutter. Og jenter der også. Det er jo part av dem som hadde gitt oss noen skikkelig snytinger, tror jeg. Jeg har ikke hørt dem. Nei, da tror jeg jo glemt. Ja, da tror jeg godt. Da snudde jeg godt. Tar tak i bakpennene våre, så bare slenger vi oss i bakken, og så får vi et par klink. Ja, nei, vi får unngå det. Det er liksom et eller annet med mentaliteten der, altså, med det bare gå på. Så fort en går i bakken, så er det bare å kviste på, og bare sikre seg seieren. Du følger opp. Så fort det er en som er nede, så er det stuper de over dem og serverer så mye de klarer helt til dommeren kommer. Ja, det er jo sånn gladiatorer. Ja, så det er brutalt. Men der også tror jeg, altså klart, det er jo mye, mye grappling der. Men jeg har hatt et sånn inntrykk hele tiden at har det godt boksefundament, så er det godt skodd for alle kampsportgrener. For det er alt startet, altså... Du nok ikke, altså hvis vi står og fighter, altså jeg treffer deg ikke med et viftespark sånn helt ut av det blå. Det er i en kombinasjon av et eller annet som har skjedd med armen først. Armen er jo som, blir sammen med jabben liksom, det er jo den tunga som går og smaker, den lager jo åpninger.
Og det er jo basisen i alle idretter, ser du. Ja. De starter oppe, de starter oppreist. Ja. Og så starter de med å slå. Mm. Og så kommer de og sparker gjerne da litt nede på beina og sånn regel, og før de kommer med slag. Men du ser jo dem som lykkes med det, er jo, vet du ikke om sånn Bonjasky i K1, han fra Holland, tror jeg. En mørk har en lang en. Han hadde jo noe forferdelig knær og noe spark og piska skikkelig lår. Men han var utrolig dyktig til å åpne opp, få deg litt ut av balanse, få deg til å gå bakover, få kontroll på deg med armene, og så... Altså, det var jo kombinasjon. Altså, alt starter med armene. Ja, det gjør det. Så jeg tror uten, liksom, skal du lykkes helt der, da, så bør du ha et fundament og en forståelse for pappaen, boksingen. Ja, da. Og jeg vet jo, han er fra Trondelag, jeg vet ikke hva han heter, han måtte... Hva heter han da? Han måtte lange skjegget. Ja, han er den sånn MMA-dud. Ja. Emil etter han, tror du? Emil Mek. Ja, stemmer. Mm. Han trener, vet jeg, og trener en del, har trent en del boksing med boksere oppe i Trøndelag. Ja. Ja. Så han er inn i boksemiljøet der også, så vidt, i hvert fall sist jeg var oppover, så er han det. Du som har på en måte vært med siden dag 1, holdt jeg på siden nesten. Ja. Det er 150 år snart. Ja, gammel var du? Du ble... Jeg var 11 år da, 1972. Jeg fylte 12 senere da, og jeg spilte sent på året. Hvis du skal spå fremtiden for Norge, nasjonen som boksenasjon, blir det vattnet ut av MMA og alle ting, eller klarer de ikke å holde stand? Ja, jeg tror ikke vi blir vattnet ut. Jeg tror i Norges boksforbund så gjøres det fryktelig mye godt arbeid. Medlemsmassen er jo aldri vært så stor som den er nå. Vi har vel det år og dag siden, hvis vi har hatt det noen gang, så mange med lisens som vi har nå. Ok. Så det gjøres fryktelig mye godt, god jobb, både fra Norges boksforbunds side og fra klubber rundt om i det ganske land, med i forhold til rekruttering og det å produsere kampboksere. Så der er det grunnen til å se lyst på fremtiden. Hvordan løser det med å produsere kampboksere? For på en måte, boksing skal jo være litt for alle. Jeg kan sende datteren min dit og sånne ting. Og så er det kanskje noen som skiller seg ut, men er det det å på en måte sørge for at du har en grei mengde med mennesker som går gjennom? Eller hvordan, når er det du ser liksom at her har jeg noe, altså, det blir som Camilla, liksom, du må jo ha et øye. Ja, og der ser du, for du legger jo støtt merke til de nye som kommer, og så kikker du gjerne på dem. Men vi er jo, på Rødfoss er jo gjerne et par, i hvert fall, trenere på treninga hver gang. Kanskje tre også, hvis de har mulighet til det. Og da driver jeg med kampboksere, og da driver noen med de andre. Ja. Men jeg følger jo også med hva som ser, og så hører jeg hva de andre trenere sier om, for jeg sier et spørsmål, såg de henne eller såg de hun? Hva mener de? Hva synes de? Jeg synes de såg. Og så prater vi om dette, og utifra da så bygger vi da opp den vi mener da det kan være noe mat i. Ja. Ja. Jeg hørte en som sa at når du ser på en gamp, da, så hvis du tar tak i halen eller rumpa på den, så løfter den opp, hvis den dreier til seg halen, så er det godt evne. Men hva er det du ser etter? Hva er det som stikker seg ut? Hva treffer øyet ditt? Når er det du liksom, ok, her er det noe jeg skal følge med på? Og da er det sikkert mange som tror da, at det er den som har det største talentet. Det er det ikke. Nei. Jeg ser etter den som tærer mest på treninga. Ja. Den som orker å ha det mest vondt på treninga, den ser jeg etter. Ja. For der vet jeg at der bor det så mye. Der, den egenskapen, den må være så grunnleggende. Ja. At du må orke denne smerten der, og så trene så hardt som det vi gjør. Ja. Og når den ligger på plass, hvis den er der, da blir jeg veldig interessert. Da har du noe å jobbe med. Ja, da. Og jeg har hatt mange på treninga som opp gjennom året som har ikke hatt boksetalent for fem flate øre, egentlig. Men de har hatt at det er grunnleggende, de orker å ha det vondt på treninga, de orker å ta at det er versle ekstra, orker å ta, altså er det, hvis de skal ha 40 armhevinger, så tæler de 50, ikke sant? De gir seg ikke på 40, nei, bare. Nei, altså, det har de, bare som et eksempel, ja. Da. Dessa. De er villige til å betale en pris, og da er de også villige til å lytte og lære. Mm. Da har de ofte også den egenskapen innebygd i seg. Mm.
Så det ikke, det, de som har størst talent er ofte kanskje de litt lateste, for de kommer jo rett inn til dem. Ja, jeg og for så vidt deler egentlig mye av tankene dine der, om det er med kollegaer eller om jeg har sett andre trene. Altså hvis du ikke har fått det lett, du har jobbet hardt for det, og det du lærer på ett år, da, lærer hun på kanskje på fem år. Men når du er villig til å gå den fem åren, så tåler du neste fem år. Ja. Men han der som får det lett på et år, han, når han skal da flytte det opp til ny nivå, så har han kanskje ikke det som skal til. Nei, de ofte ta. Mm. For da, når de kommer til det... Er ikke vant til motstand? Nei, og så må de ta i at det er så ekstra, da, som den andre partneren din kanskje har gjort ifra dag igjen. Ja. Når du selv kommer dit, at det må jeg faktisk begynne med, så orker de ikke. Nei. Og det har vi sett så mange eksempler på. Har du noen personer om du ikke har trent på deg selv eller sett, som du føler liksom hatt et wasted talent da? At på en måte... Mange. Er det noen du kan navne som på en måte ikke henger ut? Altså noen som er bare du ser at hadde en... ikke sant? For det, da blør jo et trenerhjerte. Ja. Og så er jeg bare... Jeg har jo hatt mange... Jeg kan nevne, i klubben vår så har vi hatt en del tatergutter. Ja. Ja. Og fantastiske gutter alle sammen. Ja. Og jeg kommer, hvis vi skal ta brødreparen Lars og Malvin for eksempel, det var jo to helt spesielle. Så har du hatt en Tom Daniel Johansen som han bor på denne siden. Jeg er ikke helt sikker på han bor igjen nå. Kjempetalent som kunne ha nådd, altså tre der kunne ha nådd hvor som helst liksom. Ja, det var bare få. Og så har du en som heter Rolf Kamm, som han var ikke tater, men han... Jeg kunne ha satt her til en time og så ramse opp, men kanskje dum jeg husker spesielt da. Ja. De var laget for det, men... Og det er jo litt sånn rart, for det, jeg ser noen som er ofte i taterslekt. Ja. De har et vanvittig talent for kampsport. Var det? Jeg skjønner ikke, men det er mange... De hadde det jo ikke lett da, så man måtte lære det å ta for seg. Ja, men akkurat som de har noe sånn spesielt der, de har veldig store talent. Hæ, så stilig. Og mange tall om. Rett og slett genetisk forutsatt. Ja, veldig spesielt. Det er mange rundt om i klubber ellers også, som er av taterslekt, som har, og alle tiders gutter, alt som jeg har kjent i hvert fall. Ja, det er ikke noe annet som stod med. Nei, og så er det, altså det som er litt morsomt der, det er du får litt temperatur, og du får litt... Ja, for de har jo litt sånn... Ja, det blir litt action. Ja, for det er jo litt mer rytmen til dem, kanskje. Ja, da, og det er... Måten de prater på. Du er litt kjapt, ikke sant? Det er litt snapp rundt det. Det må skje noe her. Ja, ja. Så jeg hadde hatt mye moro med den gutta. Men jeg har hatt mange i klubben på Rødfoss, i hvert fall, som jeg har... Hva er det som gjør det, liksom? Altså, det er klart, det er vi som prater på oss da, hvor er du i livet? Det er mye som skal klaffe for at det skal gå, men det er liksom der... Det er litt vondt å se når du ser at den her kunne faktisk gjort dette til et levebrød. Ja. Og ja da. Og så bare, nei faen, jeg tar heller den jobben der også. Det er jo en vanvittig pris å betale da, for å lykkes etter det her. Folk vet ikke om det. Altså, det er mye blodsmak i kjeften altså. Åh. Det er mye snyttinger. Ja, det er det også. Det er fryktelig. Og treninger. Ja, og intervalltreninger. Ja. Å, herregud. For det kommer jo ikke fremover slik det er vondt. Nei, altså... Det er det siste reppet som teller. Det er det. Ja, det er, sånn er det bare. Sånn er det bare, da. Og jeg tror mosjonister da, som på en måte vanlige type gymrotter, som ikke har vært i et ekstrem miljø, de vet ikke at de har det registret enda. Altså, jeg tror folk trener på 40%. Ja, ja. Hadde de fått vært med noen som hadde lagt lista litt høyere i en måned, så hadde de aldri trent sånn at etterpå. For de hadde skjønt, oi. Altså, det blir som går i postkassa og henter posten. Det er jo ikke trening. Jeg husker jeg hadde vært forespørt fra Gjøvik Hockey om å trene, noen sånn alternativ trening enn Tamar. Og det var litt av en gjeng, altså. Og jeg kjørte på det.
skulle virkelig få smake av. Og da sa gutta, de tok i, de presset, de, vi trente litt både ute og inne på den tiden, på den sommeren. Og de, altså, de lå rundt husveggen og spøy. Da har du trent. Og det var ikke snakk om å gi seg. De spydde ferdig, og så var det oppåt og bare fortsatte. Det var en som fikk rive i armen skuldra, tror jeg det var, til ledd. Det var en som bare tok og sette beinet der i bringa på, og tok armen og dro den på plass, og så bare fortsatte. Det var ikke verdt å stoppe. Ja, det var tøffe gutter også. Det var gutter som hadde... Er det moro å trene da? Ja, og de hadde hår på brøstet også. Ja. Både brøst og ræv, må du si? Ja, uflat. Er det høft? Ja, det var det. Det er utrolig sånn det mentale der. Hvor langt du, når du er riktig mentalt trent, hvor langt du kan strekke ting. Hvor mye du egentlig har, hvor fort du kan pushe. Ja. Jeg vet at hvis jeg skulle vært med deg på trening nå, så hadde jeg liksom nådd smertegrensen antageligvis på 20-30% av det jeg har, for jeg har bare blitt en ordentlig stakkar i hodet mitt. Og det tar meg antageligvis 6-12 måneder å trene opp den mentale styrken din til å levere det som er forventet under treningsøkt du skal ha effekt. For det er liksom de ganger, jeg trener jo ikke helt tatt mer, men det har hendt seg at jeg har vært inne om å prøve å løfte litt. Det er jo så pyset ut, altså det er jo helt sånn, det er så flaut. Men en gang du kjenner det kniper litt, sånn, nei, det var bra å spare litt nå. Så, ja, det er liksom, før hadde man, hadde jo ikke den grensa. Kjør det. Ja, kjør det da. Når man trener ben, så var det bare satt en spybøtt over siden av knebjørrack, liksom. Ja. Nå starter treningen, Kara. Ja, og det var liksom tyen, hvis ikke du gulper opp maten din. Ja da. Da var det liksom bare helt utenfor. Ja, det har vært mye morsomt opp gjennom årene med sånne ting med, i forhold til folk som har blitt sliten. Og, ja. Har du noen som utmerker seg veldig sånn på å presse seg ut, liksom, eller noen som har liksom satt seg selv av de der? Nei, der har det vært fryktelig mange, egentlig, som har vært veldig flinke. Ta de som har åt oss. Hmm. Ja, da har det virkelig vært. Altså. Sånn som trent med Hansvold og sånn, liksom, var det et step up og kjørte dem? Ja, det var stygt? Han var beinhard. Ja, det var ikke noe... Nei, jo. Han var jo ute, vi kjørte jo boksetrening på dagtid. Ja. På formiddagen. Og så kjørte vi da kondisjon og styrketrening da på ettermiddagen. Ja. Ettermiddagen tidlig kveld. For å få lengst mulig hvile. For meg spilte det ingen rolle, for jeg bodde jo nede der, så da var jo den jobben jeg hadde. Du jobbet 100 med det, liksom? Ja, det var bare det jeg drev med. Tøft. Akkurat det i den uken, da var det helt vanvitt. Og da var han ute og hadde løpetrening en annen kveld. Og da måtte jeg huske at da lånte jeg sykkel av mor hans, for å være med henne. Ja. Jeg hadde ikke hatt sjans da, helt følge med henne selv. Nei. Ja, det kunne jeg bare glemt. Jeg var ganske bra for ham den gangen, men det kunne jeg bare glemme. Så da syklet jeg ved siden til han, han drev og... Det var så tett på henne, altså, i treninga? Ja. Var det. Da er det som push på, press litt, altså, er det liksom å være en sparringspartner, da? Ja. Og han, som skal sies, så fløg han faktisk ifra meg en del på opp noen bakker der, og jeg hadde sykkel. Skjønner du da sykkel? Tenk meg ærlig om alt da, vet du. Nei, han gjorde det faktisk. Så. Er det et av de bære minnene du har i sånn bokserkarriere, liksom? Var det et høydepunkt? Ja, Thomas Hansvold var et høydepunkt, for da jeg lærte så mye. Mm. Ta sånn mellommenneskelige ting også, men det som kanskje var den viktigste til lærepengen, det var at for å få til noe, for å lykkes med noe, så måtte du ta en toveis kommunikasjon. Ofte som trener så står du bare og kommuniserer ut. Ja. Og da er det mange som gjør, og jeg har gjort det i mange år, jeg gjør ikke det så mye lenger. Jeg prøver å kommunisere med, for mange som spør, er det sånn eller er det sånn, spør de etter. Skal jeg slå slik? Skal jeg slå slik? Ja. Hva synes du er best? Ja. Nei, slik, ja, men da gjør du det, for det er noe mest naturlig for deg. Ja. Og sånne ting. Det er litt sånn du har med Camilla nå da? Ja. Dere trener ihop oss? Ja, vi trener ihop oss, og vi finner ut av ting sammen. Det er ikke jeg som forteller at sånn gjør vi, sånn gjør vi, sånn gjør vi. Vi finner ut at det er det sammen. Det skal passe bevegelsesmønster hennes, det skal passe hennes mentale linne, det skal passe...
det skal passe inn i det sånn hun også har tenkt hvordan hun skal bokse. Ja. Ikke bare at de har tenkt at hun skal bokse sånn. Hun må finne ut det. De må finne ut sammen. Hvem skal det ikke nå? Nå trener vi og starter opp at med stevner og turneringer nå til høsten, men så er det litt Camilla har drivet mye, har bokset mye med landslaget og har reist på mye turneringer og sånne ting. Hun har lyst på noe annet, var sulten på å prøve å bli proffbokser. Oi! Ja. Fra Brumunddal? Ja. Hører vi her? Ja. Ja. Unnskyld Camilla at jeg sa det, men det kan ikke sånn. Du har jo steilet til veggen med en gang. Ja. Nei, men det er det vi har begynt å jobbe litt med nå. Har du ikke fått inn noen sponsorer og sånne ting, eller? Du jobber med det. Jobber med det? Ja. Så jeg håper at det er... Og hun vil jo bli en fantastisk representant for det firma som ønsker å være med og hjelpe til. For hun er jo en dame som byr på seg selv. Hun er dønn seriøs i det jeg driver med. Det er ikke noe tull. Ikke noe tull. Hun er flink til å prate. Hun er god på det. Hun er god til å bokse. Ja. Kan å bokse. Har du skikkelig tro på? Ja, hun har jeg tro på. Hører du ikke det, sponsorer? Jeg kan ikke få være med på en reise. De sa tidlig på den. Det er for sent å komme når gullet henger på veggen. Ja, for sent å komme og snyte seg når Måsen er borte her, noe sånn å si. Ja. Skaftet må være på plass. Ja. Nei, så det er absolutt å anbefale, for da får de meg noe for pengene sine. Ja. Hun leverer varen. Ja, hun leverer, og hun underholder. Ja, det er jo helt avgjørende. Både i ringen også, men hun er også flink, som jeg innleder med, at hun er god på å by på seg selv. Jeg ser at du begynner å være ganske flink å dele ting på sosiale medier nå, sånn, ja. Så hun er synlig. Ja, hun er det. Og så er det er også, hun har en pakke rundt seg som gjør at alt er mulig. Altså, hun har en god og stabil, snill og flink mann, samboer som har unger sammen med. Hun har foreldre som backer opp. Hun har, altså, hun har dette rundt seg også, som gjør at det er trygt og godt for å drive med det. Mm. Så det, og noen backer er 100%. Og sånn er det. Det er sjelden bare at det er sånn. Så det er tydeligvis laget litt spesielt. Altså, for, altså, Robert også, samme greia der. Mm. Har en pakke rundt seg med familie, samboer og alt dette der, som gjør at det er mulig å få til det han har fått til. Det er en helhet. En helhet. Store bilde. Ja, store bilde. For de som har sett og hørt på gubbeskravverden våres. Hvis du har noen tips, råd på veggen på dem som ønsker å oppnå innen idrett, hvis du skulle på en måte ut av egen erfaring komme på hva som du tenker funker, hva må vi holde fokus på for å nå de målene? Jeg tror det er viktig at du har han må ha en innebygd ydmykhet, tror jeg, som gjør at du er villig til å lytte og lære å ta imot det som kommer på den vegen du vandrer, hvis du kan bruke det uttrykket. Ja. Men at du også har evne til å altså, skille ut da, det som er bra for deg selv. For du får jo mye råd og vink underveis. Det er mange som mener noe, syns noe, ja, tror noe og alt det. Det er jo lett å mene. Ja, og det er greit å høre på det, men det er ikke alt som passer. Og så kan at den da klarer å sortere og skille ut det som... Plukke ut det beste. Plukke ut det beste for en selv. Mm. Og da... Camilla, blant annet, er vært veldig god på dette. Så bra. Så det blir spennende å følge. Det skal bli artig å følge deg. Ja, det skal bli det. Jeg får henge på. Vi skal det. Takk for at du tok turen innom. Sette pris på det. Takk for at jeg fikk komme. Det var kjempekoselig. Vi får ta en rematch når dere har vært i ringen. Det skal vi gjøre. Vi prater litt rundt det. Ja, det gjør vi. Ja. Kongen. Fint. Er ikke det en tålmodig?